Ja, godt folk. Da er vi klar til å begynne debatten. Jeg heter Tom Hetland, og på vegne av økonomifestivalen Kokonomics så skal jeg få ønske dere alle velkommen. Det er jo fullt hus her, og det nær sagt har det vært lenge, for det ble utsolgt ganske tidlig. Da vi planla dette møtet, som er en del av en debatturné rundt om i hele fylket. Vi har vært i Sauda og på Ålgård, og så skal vi videre til Egersund og Hjelmeland og Sandnes før selve økonomifestivalen braker løs i Stavanger på onsdag i neste uke. Men da vi planla møtet her på Bryne, så var vi litt i tvil om hva vi skulle ta opp, og så landa vi på datasenter, selv om jeg egentlig syntes det var litt kjedelig, for vi hadde diskutert det flere ganger før. Men vi tenkte, all right, det er nytt kommunestyre og strømpriser og sånt, har gjerne sett i en annen stilling og så videre. Og så fikk vi jo da fantastisk drahjelp av lanseringen av et av Norges største industriprosjekt til 50 milliarder kroner for et par uker siden. Og siden så har det som kjent vært full fyr i teltet, og debatten er mer intens enn noen gang før. Så det er altså oppspillet til debatten, og de som er med på venstre, Tom Tvedt, han er daglig leder i Time Energipark. Så er det ordfører Andreas Voldsund. Så er det Lars Sigve Nedrebø Eide, som er styremedlem i Kvernaland. Og så Ingrid Fiskå, som er stortingsrepresentant for SV, og inntil nylig og kommunestyrerepresentant i Time. Nå bare varamedlem. Ja. Første vara. Første vara, ja. Ok, da begynner vi med deg, Tom Tvedt. Time Energipark, som før heter Kalberg Utvikling. Hva er det med få ord? Ja, det er jo et det er jo et selskap som ble stiftet i oppkjøringen etter at Time kommune signaliserte dette med et industriområde på 1200 dekar på Kalberg. Bakgrunnen for dette er jo at Time og Jæren har fått Norges største stikkontakt, den nye transformatorstasjonen til Statnett. Det er jo dette som gjør at dette området er unikt i dag, for han er jo åpen. Og det andre er at dette kommer til å bli en unik mulighet i fremtiden. Vår oppgave er jo å lage det som heter områdeplan, som politikerne skal vedta, som er en helhetlig plan på disse 1200 dekene. En av våre eiere er Green Mountain, som da kom med en mulighet reglene nå, før områdeplanen er ferdig, fordi at vi jobber med den. Men det er jo det som skapte denne dynamikken. Så vår jobb er å lage områdeplan på 1200 dekar og se på den unike muligheten på denne transformatorstasjonen på Kalberg. Er dette prosjektet til Green Mountain og en ukjent aktør det eneste dere har? Nei, nei. Det er sånn at de som eier Time Energipark er IKM, det er Stangeland, det er Massiv Eiendom, det er Green Mountain, og de eier da sine områder, og de jobber da med salget på sine områder for å skaffe kunder der ute. Nå skal vi komme tilbake til dette med tidsfrister og sånt, men dere var i gang med et reguleringsarbeid. Hva tid hadde dere planlagt å få det ferdig? Ja, vi har jo da fått et oppdrag fra Time kommune å lage en områdeplan som da innbefatter både områden, men også det som er omkjøringsveien. Og det, da skal vi avlevere ca. 30 rapporter og alle konsekvensanalyser av det. Vi skal da lage vei og veitraséer. Da skal graves arkeologi inn på grunneierne sine eiendommer. Og nå, før sommeren, så var vi i gang med tre sett og graft arkeologi.
Og så er det noen som velger å klage, og det er jo sånn demokrati er, og dermed så har vi stoppet opp, og dermed så forsinker det prosessen. Ja, men det viktige spørsmålet er, blir dere ferdige i løpet av året? For det er jo det som er tidsfristen nå. Ja, altså vi blir ferdige når vi har de rettmessige tilgangene til å gjøre den jobben, sånn at kommunestyret til syvende og sist har noe å forholde seg til av både rapporter, kunnskap, men også at vi gjør dette i rett rekkefølge. Så ja. Vi holder det trykket som vi kan. Jeg kan ikke forutse hvem som klager, jeg kan ikke forutse hvordan demokratiet vårt fungerer. Men hvis det er opp til oss, så skal vi klare det. Siste spørsmål til deg foreløpig. Vet du hvem denne andre aktøren er som vil inn på Kalberg? Nei, det vet jeg ikke. Jeg vet like lite om det som jeg vet at T. Stangeland Maskin har et masseuttag oppe på Kalberg, og jeg vet ikke hvem kundene til T. Stangeland Maskin er. Andreas Voldsund, vet du hvem denne aktøren er? Nei. Er du komfortabel med at du ikke vet hva som kanskje skal bli Times største sin største industriaktør, største industribedrift om noen år? Ja, det er to grunner. Når vi regulerer et område, for eksempel, vi hadde jo en veldig område som heter Rees Svartingsal, som var debattert. Men hvis du aldri hvem kunden var der, vi vet aldri hvem kunden er, det var ingen som etterspørte hvem kunden som var på Rees Svartingsal, vi snakket om det området der. Også i tillegg, men jeg er opptatt av at det skal være en aktør som vi kommer med de garantiene som vi kan snakke om senere, så er det en stabil kunde. Når vi snakker om det vi vet, det er tre ting. Det er at det er et av topp 20 selskap i verden i teknologi. Det er ikke asiatisk, og det er noe... Og da er det 16 igjen. Da har du sjekt ut, det er ikke jeg på tid på, det er bra. Og det er noe du bruker ofte. Det er det jeg har fått høre, og de har sagt i en pressekonferanse. Mer vet ikke jeg. Men det synes jeg jo virker lovende. Ok, det skal vi nok også komme tilbake til. Du sa til NRK den 12. august at da var det en reportasje om utbyggere som var utålmodige. At det kommer av lovlige og ærlige demokratiske prosesser. Sånn er demokratiet. Og du rekner da med at den kanskje kunne ha området ferdig regulert våren 2024. Kan du love at disse prosessene vil gå sin gang, sånn som du tenkte den gangen, og at det ikke blir kuttet hjørnet på grunn av at kommunen har fått en stramme frist? Nå skal jeg fortelle deg at når man har fått en dispensasjonssøknad som kommunen får hele veien, og politikerne behandler hele veien, så må den behandles. Nå har administrasjonen jobbet og lagt den ut på høring, demokratiske, lovlige prosess, som skal være ute på høring en måned. Og så må det behandles av administrasjon før det legges frem til politikere. Det er sånn vi behandler dispensasjoner. Ifra denne arealplanen som vi nå kan dispensere for, så har lokal utvikling gitt minst to dispensasjoner. Og den ene var i hvert fall enstemmig i lokal utvikling. Så det har allerede skjedd dispensasjoner ifra denne planen tidligere. Så det er faktisk ganske normalt at det blir gitt dispensasjoner, men da må helt klart fordelen være større enn ulempen, det er jo det som er når det gis dispensasjoner. Så vi skal følge de lovlige demokratiske prosessene, derfor skal han ut på høring, folk kan komme med høringsinnspill, og han sendes automatisk til statsforvalter og fylkeskommune, som er naturlige som skal sendes ut til høring. Så det er høringsbrevet, sånn jeg forstår, sendt kanskje i dag, eller i hvert fall skal sendes ut fra administrasjonen. Men vi politikere får ikke denne saken før det har vært på høring, og behandlet igjen av administrasjon, så skal vi ta en stilling til det, sånn som vi har gjort i andre dispensasjonssøknader. Det skal vi nok også komme tilbake til. Lars Sigve Eide, har dere jo kjempet imot datasenteret lenge. Er det noe i det som denne søknaden fra Green Mountain og den anonyme, som setter denne saken i et nytt lys? Sånn som du ser. Ja, det er jo ikke overraskende hva vi mener om dette. Vi er jo imot lokasjonen, sånn, der vi har vært fra starten. Men det er jo samme som sist, og dette hadde jeg veldig lyst til å si, og det er at det går visst flere tog. For det var det de sa i 2020, var at nå må vi skynde oss, og få dette på plass. De hadde lyst til å starte opp i påsken 2021 allerede.
Fordi at hvis ikke, så stikker kunder av. Og det setter både administrasjon og politikere i en skruestikke, som jeg tenker er et aktivt forsøk på å påvirke beslutningsprosessen. Men la oss altså, Vern Kvernaland, det har jo vært diverse tal ute og gått, og det er jo mindre nå enn det var til å begynne med. Men likevel, er ikke argumentet om at en trenger arbeidsplasser viktig for dere også? Det er jo det, men det er hvor de skal plasseres. Det var jo snakk også om at vi skulle få en batterifabrikk med 500 arbeidsplasser, og den blir jo nå forhåpentligvis plassert på i Gismarvik i Haugesund. Det kommer nok til å ha ringvirkninger inn i vår region, som gjør at folk kan gå på jobb der. Det er ikke gitt at det trenger å ligge her for at det skal være arbeidsplasser til folk. Dessuten så er jo arbeidsmarkedet så bra nå, og det at dette lærte ikke en samfunnsøkonom er at hvis en gjør sånne etableringer i en tid hvor det er lite arbeidsløshet, så vil det bli konkurranse med arbeidsplassene snarere enn at det dukker opp flere. Og da må en importere arbeidskraft. Bårdsen, du skal få ordet, men må trekke inn Ingrid først i denne debatten. SV er jo et parti som snakker ofte og lenge om at en må vekk fra fossilsamfunnet og øve på fornybar energikjelde og næring basert på deg. Ikke dette prosjektet midt i blinken sitt i forhold til det målet? Jeg merker meg at de som er for å ha datalagringssenter i området rundt Kvernaland bruker merkelappen grønt om dette, og kaller det grønne virksomhet og grønn industri til og med. Det er jo ikke grønt alt som bruker strøm, for å si det på den måten. Og det er heller ikke industri alt som bruker strøm. For at det skal være industri, så må det i hvert fall i mitt hoved produsere noen ting. Og det vi snakker om her er jo datalagringshaller, altså ikke produktive næringsvirksomhet, sånn som vi trenger mer av i vår region særlig. Men dette er strømslugernes storforbrukere av strøm. Og da må vi jo også spørre oss hva slags alternativ bruk kunne vi hatt av all den strømmen. Og nå er det jo mye tal som svirrer rundt her, men de taler vi har fått servert ifra Green Mountain og de som ivrer for dette her, viser jo at dette vil ha et vanvittig høyt strømforbruk. Og selv med, hvis en skal tro på reklameplakaten om 500 arbeidsplasser, så er det altså veldig få arbeidsplasser sammenlignet med det strømforbruket som en vil ha. Så det som er en av mine bekymringer her, det er at vi vil få en virksomhet som vil støvsuge regionen for strøm. Vi ser allerede at eksisterende virksomheter sliter med å få utvide, hvis de ønsker det. Nå hører vi om industribedrifter som allerede har her, TKS, Agri, Kvernaland Group sliter også, ikke bare på grunn av tilgangen til strøm, men også strømprisene, og dette henger jo tett ihop, og vi kan sikkert komme tilbake til det. Ja. Det er jo ikke grønt, for det er jo noen kaller det grønt. Vi må se på hva alternativ bruk vi kunne hatt av den fornybare kraften vår, som er en av de som er arvesølvet vårt, kan vi si. Ja, Voldsund. Strømmen kommer sikkert tilbake til, men to ting. Arbeidsplasser. Ja, vi har låg arbeidsledighet nå, men hvis du ser i horisonten fremover, så er det ikke det som er alternativ. Vi har høye renter, vi har høy inflasjon. Byggefirma, mye firma i denne regionen her, kommer til å slite fremover. Vi kan ikke sitte om 5 år og 10 år og si, det skulle vi gjort da. Vi må handle nå, for det er i fremtiden, da trenger vi arbeidsplasser. Vi har olje- og gassvirksomhet, som nå går for full guffe med alle puttene som er ute, med alle de igangsettelsene. Det kommer til å avta. Da trenger denne regionen, mest av alt i hele Norge, trenger denne regionen flere bein å stå på. Og grønt eller ikke. Ingrid, du kom ifra, du stokker et støtteparti til regjeringen, som regjeringen da heier på datasenter i Norge.
Geir Pollestad sa det i en debatt mot meg på en søndag. Datasenter ønsker vi til Norge. Det er en villa strategi, både nasjonalt og i fylkeskommunen, der det er en fylkesregionalplan som er vedtatt, også med Kalberg som et satsingsområde for grønne arbeidsplasser. Så kan vi si at ja, datasenter, det vil vi ikke ha, men det kom for å bli datasenter. Det er egentlig fremtiden. Vi ser nå som kommune med alt hacking, så investerer vi nå å kjøpe datasenter i større datasenter, for de er tryggest mot hacking. Og få det ligge på Kalberg i stedet for på Auslandet, eller sende strøm til utlandet og ha datasenter i utlandet. Jeg vil skape plasser, arbeidsplasser, i Time kommune, men egentlig ikke så mye for Time kommune, men for denne regionen. Vi tar egentlig en for laget for vår region, for det er der denne trafostasjonen ligger. Ingrid, du skal få svare på det som gikk direkte på deg og partiet ditt som støtteparti. Ja, det er jo en talemåte, men SV er et opposisjonsparti på Stortinget, akkurat som er Time kommune. Og vi har vår egen politikk. Selvfølgelig tenkt seg datalagring, og det er mye vi trenger å lagre av forskjellige typer data. I dette tilfellet så vet vi jo ikke engang hva slags data det er snakk om. Og det er jo ikke all datalagring som er samfunnsnyttige. Så den diskusjonen må vi jo gjerne ta, men da må vi vite hvem denne hemmelige kunden er som vil legge beslag på våre areal og vår strøm. Og så er det jo sånn at nå må ordførerne bestemme seg hva fot han skal stå på. Er det arbeidsplassene? Er det mest mulig arbeidsplassene ute etter? Ja vel, da må vi se hvor mange arbeidsplasser får vi da for alt det strømforbruket. Ja. Eller er det datalagringer som er et gode i seg selv, sånn som det kan høres ut? La oss ta dette med arbeidsplassene og så ferdig med det. Altså, dere vet ikke hvem kunden er, men vet dere... Har dere fått noe mer informasjon om hva type datalagring dette dreier seg om? Og hvor trygge har dere fått noen beskrivelse av hva slags arbeidsplasser dette er, og som gjør dere trygge på at det faktisk blir så mange som 500? Kan jeg få lov å svare? Ja. Når det gjelder arbeidsplasser, så er det mye. Det gjelder jo mye teknisk i forhold til rør, elektrikere. Der står det hele listene, jeg husker ikke hele den. Men når det gjelder antall arbeidsplasser, så skal jeg være veldig konkret. For jeg har fått sitt avtale, som er i Hamar, med Green Mountain. For mange har sagt, ja, dette er arbeidsplass i India, det er ikke sånn, det er ikke sånn. I deres avtale, og jeg forventer jo... Det er den TikTok-avtalen. Ja, jeg forventer at administrasjonen jobber frem med en like avtale, bare så politikerne får se før de tar stilling til det. Da snakker vi om 500 arbeidsplasser på området, på Kalberg, på plassen. Vi snakker om 100% arbeidsplasser med antall timer. Altså er det 17, jeg husker ikke antall timer, men så mange timer det er. Så det er fulle årsverk. Det er en eksterne revisor som er inne hvert år og sjekker antall arbeidsplasser. Og hvis det ikke er nok antall arbeidsplasser, så får kommunen en kompensasjon for hvert eneste årsverk som ikke er oppfylt. Så det er ikke et luftslott, det er en konkret, et skriftlig avtale som blir lagt frem, og det forventer jeg at det også blir lagt frem til politikerne før vi tar stilling til dette. Og det er den avtalen som ligger på bordet. NRK Rogaland har sitt avtale. Jeg tenker at sånn en avtale må jo være offentlig. Så NRK Rogaland har intervjuet meg, det kommer nok snart. Det er reelle arbeidsplasser til min nabo, til min familie. Og Ingrid, du stemte også imot SV med å investere i olje og gass for mange, mange milliarder som med nye på Yggdrasil og Valhall. Vi trenger arbeidsplasser. Jeg kommer fra et parti som heier for arbeidsplasser. Nå kan vi lage oss et grønt bein, som jeg kaller det. Kall det hva du vil, men det er i hvert fall reelle arbeidsplasser til vår region. Da var det Eide og Tom Tvedt hit. Ja, nå var det så lenge siden jeg meldte meg. Men, du har glemt hva det var. Men det jeg hadde lyst til å kommentere, det var at beinet står på. Altså, hvis det er sånn at det er at oljenæringen er på hell. Vi hadde jo en krise i 2014-2015. Da hadde vi jo en liten resesjon i oljenæringen, og det var jo den så da, det var jo at det var mange lokaler som ble ledige på Forus. Det var masse ledige eiendoms der. Det jeg prøver å komme frem til, det er jo det at når man tenker miljø og klima og fornying, så må man jo se på å bruke gammel infrastruktur. Og det er jo allerede et datasenterfirma som har vært her i regionen og sett på slakteriet på Natura.
som tenker at de kan bruke det, og som ville spart oss for konflikten en står i denne situasjonen. Nå må du vente, Andreas. Nå er det tomt ved. Ja, bare noen perspektiver. Det ene, nå ble det veldig sånn diskusjon om ett datasenter. Det, denne regionen med fylkesregionalplanen, så Kettan Grønn, da, forholder meg til det. De har jo pekt på noen destinasjoner i regionen vår, og ett er på Gismarvik. Der får de ikke strøm på lenge. Den andre er her. Og det er jo det som er helt unikt, for dette får jo dere svare på, men jeg tror det var et enstemmig vedtak som gjorde at de la kraftstasjonen den største stikkontakten. Det betyr i realiteten at de har flyttet fossen fra Sauda for å gi et bilde til Kalberg, som kan skape en mulighet hvis man vil ha det. Så vil jeg bare gi en kommentar til at vi sa det forrige gang, det var jo det som sa... fordi at det hadde hastverk. Ja, den gangen så var det en kunde, det var da TikTok. De investerer nå på Hamar. Der har det vært 8000 som jobber på siten bare for å sette den opp, og så skal de opp i drift. Men det som er viktig at regionen diskuterer, det er at her snakker vi om en liten del av det totale området på Kalberg som kan brukes til grønn utvikling av nye arbeidsplasser. Så dette er bare en liten flik, og alt dette handler om, det var en som sa at det var gammel teknologi. Dessverre så har vi dette landet, som nå alle kjenner på, ikke bygd infrastruktur på strømnettet vårt inn til regionene for å ta og tåle det som skal bruke, enten det går i Nordsjøen eller i regionen, og så har du dette med pris i tillegg. Eide? Ja, jeg hadde bare lyst til å kommentere litt til den stikkontakten, fordi at det var jo... Det kan være noen arrestert meg på det senere, men jeg har lest konsesjonen fra Olje- og energidepartementet. Og den nye kraftutbyggingen, den gir en økning på 200 megawatt inn til regionen. Og det står ingenting om datasenter i den konsesjonen. Det står kun om normalt forbruk som skal dekkes de neste 40 år for all forbruk i hele regionen. Næringsliv, boliger. Og... Det vil jo si da, det forbruken legger opp til i denne saken, det er jo høyere enn det. Så det vil jo si at en da må allerede må begynne å tenke på å planlegge og investere i ny kraftutbygging. Bare før du får ordet, Voldsund, så kan jo det være et spørsmål både til deg og Tom Tvedt. Altså, vi snakker her om et strømforbruk tilsvarende Stavanger kommune, og ifølge Jærblad vel en tredjedel av all ny kraft som blir disponibel for regionen de nærmeste årene. Og det er en femtedel av arealet på Kalberg som blir disponert til dette datasenteret. Hva tenker dere om behovet til andre som trenger strøm både av etablert næringsliv og av andre som gjennom linn på Kalberg? Jeg kan svare først. I forhold til Melkøy så er det jo ingenting i forhold til forbruket der oppe. Men det, men det er langt vekk. Nå skal vi snakke lokalt. Ja. Statnett er det som styrer det, heldigvis ikke kommunen. De sier det er så og så mye tilgjengelig. Nå kommer dette de å etablere seg her. Etterpå så er det fortsatt mye kraft tilgjengelig. I tillegg så har Statnett sagt at den ene linje, for det er linjekapasiteten inn til Fagrafjell, som er begrenset. Det er to linjer som tar litt mindre, og en kraftig linje. Den ene er i planen Statnett, at den skal oppgraderes. Da har vi helt enormt mye kraft her. Da snakker vi kanskje Norges sterkeste punkt. Alternativet er nå, på Sør-Vestlandet så produserer vi 50% av all energi i hele Norge. Men vi bruker det lite, for vi sender kraft og over fjellet til Østland, og så skaper vi arbeidsplasser og ringvirkninger der. Er det ikke mye bedre at vi skaper arbeidskraft og ringvirkninger her lokalt? Det er i hvert fall noe jeg mener er viktig. Jeg ønsker at vi, mitt, jeg skal ikke si lodd i livet, men noe som er i hvert fall veldig engasjert som ordfører, det er at jeg er med og skaper at vi har en arbeidsplass å gå til, både i dag, men ikke minst i tiden som kommer. Vi kan snakke at olje og gass er ikke på hell, men det investeres veldig mye nå, og det kommer til å avta. Det kan du spørre alle som jobber i oljesektoren. Det kommer til å gå nedover. Med det fylket som er mest sårbar, hvis du ser frem mot 2050, så så jeg en statistikk fra statsforvalteren, så gikk alle fylket i Norge gikk positivt, mens Rogaland, vi går negativt i vekst fremover, på grunn av at vi er så
vanvittig avhengig av olje og gass, som er bra, men i fremtiden på lengre perspektiv så trenger vi å skape flere arbeidsplasser. Årbakke helper i over 100 år, har 350 arbeidsplasser. Nå kan vi skaffe 500 arbeidsplasser, og skal bare si dere 50 milliarder, det er Norges største fastlandsinvestering noensinne. Dette er med Stavanger Næringsforening som sjekker, utenom olje og gass. Norges største investering, og 25 av de milliardene snakker vi om lokalt. Ja, to ting. Det, ja, bare spørsmål. Spiser jeg det litt, for det at føler du deg trygge på at de andre som gjerne vil inn på Kalberg får nok strøm? Ja, jeg er trygge på det, men da må du liksom over til Stortinget da, sant? Fordi at dette handler jo også om, som blir sagt her, volumet på det som kommer inn til Kalberg. Og det betyr jo igjen, der oppe kommer det tre linjer. Den ene er jo varslet oppgradert allerede, og man har jo da sagt fra Stortinget at man må skaffe mer strøm for å få strøm ut i nettet til markedet, til kunden som er der. Og så tror jeg det er viktig å ta med, og det har jo også Lyse spilt inn, det er jo å se hvordan man kan utnytte den kraften som finnes i dag. Fordi at i dag er det sånn at hvis du er på hele veien, så er det noen betingelser, men det har jo gitt åpning nå fra Stortinget, at du kan ha produsert du kan produsere, og så når piken kommer og blir kaldt, så kan du stenge ned produksjonen. Så her er det mange effekter å hente. Hovedelementet vårt, stort areal, i en region med vanvittig med smarte folk som kan utnytte dette til å skape grønn vekst, nye arbeidsplasser for folk her. Alternativet kan jeg bare si, da kommer det andre plasser i Norge. Inge Fiskå. Ja, det er jo ikke grønt alt som bruker fornybar kraft, og her snakker vi om et grønt område som skal bygges ned og erstattes med lagerhaller og asfalt og betong. Så jeg tror vi bare legger det ordet litt til side, så vi kan få en litt mer nøkterne diskusjon her. Dette datalagringssenteret som vi nå snakker om, som ikke vet hvem er, og så videre, men det, altså, de vil jo da ha 20% cirka av Lyse sin totale produksjon av elektrisitet. Det er ganske mye, og da bør vi som et minste krav for å vite hvem det er, for å ha noenlunde oversikt over hva vi skal bruke den kraften til. Og så er det typisk at sånn som Høyre her taler med to tunge. På den ene siden så sier de det er masse kraft tilgjengelig. Her, det må vi bare bruke opp nærmest så fort som mulig, sånn at ikke de på Østlandet får tag i det. Og for det andre så sier de, ja, men vi har så lite kraft, vi må bygge ut mer, vi må ha mer vindkraft, vi bygger ned flere areal for å skaffe oss mer kraft. Så her må en altså bestemme seg, er elektrisk kraft i Norge, er strømmen vår, er det et knapphetsgode, eller er det noe som vi har liksom så mye av at vi kanskje til og med kan sløse med det. Her må en bestemme seg. Og spør dere meg, så må vi prioritere nøye hva vi skal bruke kraften vår til. Da må vi være sikre på at det ikke bare er naturvennlige bruk, altså at vi slipper å bygge ned grønne områder, men at det også gir kvalitetsarbeidsplasser. Da må vi ha demokratiske prosesser, vi må ha kunnskap på bordet, vi kan ikke ha sånn lukkede prosesser som vi har nå, med hemmelige aktører, der vi bare skal stole på at dette sikkert er noe velmenende folk. Voldsund. Jeg tror ikke SV har stemt ja for noen planer der de alltid visst hvem som etablerer seg der. Det er jeg helt overbevist om, og det er en demokratisk prosess. Det er ute på høring, det følger demokratisk prosessen. Så det, men vi må høre etter hva jeg sier. 50% av kraften produseres på Sør-Vestlandet. Tenker du nå på elkraft? Ja. Av elkraften produseres fra Vestlandet og Sørlandet. Ja, hele Vestlandet og hele Sørlandet. Ja. Og Rogaland har 10%. Ja, ja. Ja. Nå tenker jeg på Sør-Vestlandet. Ja. Men den aller, aller største delen av den kraften brukes ikke opp her. For det brukes det meste på Østlandet. Og det er en fakta. Det var det jeg påpekte. Og da mener jeg, hvordan kan vi klare å bruke denne kraften her lokalt for å skape ringvirkninger? Og nå har vi en mulighet. Alternativet er ikke at det ikke blir bygd datasenter. Vi må ikke snakke om det. Det blir bygd en plass enn her. Og det er det jeg er så opptatt av. Jeg brenner for min region for at vi skal ha arbeidsplasser her, for at neste generasjon og de som vokser opp skal ha en arbeid å gå til. For det er kanskje det viktigste livet.
det å ha et arbeid å gå til. Og når det gjelder jord, så skal vi gjerne komme inn på den etter hvert, eller skal vi åpne opp det, hvor tid å åpne opp for den, men det blir snakket om... Du kan godt si litt om jord. Ja, jord. Det er mange temaer, men... For det første så er denne, akkurat dette området her var godkjent av et enstemmig kommunestyre i 2014. Et enstemmig kommunestyre. I 2014, SV stemte også ja for dette i Bybanen Sør. Nå var ikke jeg der, det var før min tid, så det var et lite forbehold, men jeg er ganske sikker på det var enstemmigt. Denne bonden som er her, han har avviklet på grunn av at han har fått beskjed av politikerne at denne skal nå brukes til industri. Skal vi være forutsigbare og snu? Det mener jeg er feil etter 10 år. I tillegg, det området vi snakker om her er det meste, for vi snakker om, motstanderen snakker om at jordflytting, det går ikke an. Men denne plassen her er det våre stort sanduttag, og torv som der er kommet jord inn på dette området og ble dyrket opp. Akkurat samme nå skal skje, denne jorden skal flyttes fra dette området til en ny plass til nydyrking. Så hvis du mener at jordflytting ikke går, så er jo faktisk denne jorden her, det har vært flyttet en gang. Så vi bruker den samme jorden, det skal ikke gå til spille, det skal skapes av og brukes. Men det er ikke optimalt, men jeg synes når vi kan skape så store ringvirkninger, og de har en plan for bruk av jorden, og i tillegg så skal vi prøve å bruke overskuddsvarme så godt vi klarer for å få matproduksjon, og andre virksomheter som ikke teller inn under disse arbeidsplassene. Vi har en mulighet her som vi ikke tror vi får igjen i denne regionen. Eide? Kan jeg kommentere 2 ting? Ja. Fordi jeg meldte meg egentlig på dette her med... Ja, jeg vet det. Med, ja. Fordi at... Du er så høflig, du. Det er ikke alt. Det var litt... Takk skal du ha. Det var litt i forhold til 50 milliardene. Det lærte jeg i denne prosessen når jeg har lest disse rapporterne, er jo at alle plassene de investerer, så er jo største part av investeringen, det er jo det interne i hallen som bedriften eier selv. For de sier egentlig bare hvor mye penger de skal investere i seg selv, og oppimot 66% av den verdien er datamaskiner som de kommer til å importere fra en annen region. Så det gjør jo tallet mindre, men det jeg ønsker å påpeke er at bruk av store tall er veldig typisk i denne saken. Fordi det blir så simlende summer, det er vanskelig å, liksom, å knekke det ned, hva er dette egentlig er for noe. Når det kommer til jordflytting, jeg har aldri sagt at, i hvert fall ikke meg, jeg har ikke sagt at jordflytting ikke er mulig. Jeg har bare sagt at det er et veldig dårlig tiltak, og som egentlig bare bidrar til å normalisere og bygge nedbygging. Og jeg kommer jo fra Sandnes kommune, og den jorden den er jo flyttet fra Sandnes kommune, der godsterminalen, som er kritisk infrastruktur, ble bygd. Det var der det ble flyttet fra, og ned til dette området, og det er bare 23 år siden. Og det sier noe om hvor fort vekst går. Og nå har den jorden blitt flyttet en gang, og jeg tror ikke det er helt riktig at dette her bare var et, hva du kalte det? Sandtag. Sandtag, for det, i denne her Nordkonsult-rapporten som dere betalte for, så ser vi et svært bilde av dette jordet fra 1937, hvor det ligger masse gras, og det ser egentlig ut som det er ganske dyrket. Og tingen er at ja, du kan flytte den jorden, når den allerede blir flyttet ned der, og så vil du flytte til en annen plass. Det vil si at det da er potensielt 3 jorder, som man da har avviklet for å på en måte kanskje forsterke ett. Og om det vil kompensere for den produktiviteten, det tviler jeg ganske sterkt på. Jeg vet ikke om vi skal gå veldig djupt ned i det faglige her, men det er i hvert fall, tror jeg, en ting som kanskje har endret seg siden den forrige debatten og nå, og det er at regjeringen har formalisert et strengere jordvernmål. Nå er det bare 2000 mål på landsbasis per år som kan bygges ned. Forandrer det situasjonen for Kalberg, Voldsund? Jeg mener absolutt ikke det, siden det har låget så lenge i planene. Og i tillegg så snakker vi om dette er en så stor investering å tenke i forhold til godsterminalen og det som er, så det gjelder på nå i Sandnes kommune, så vil jo dette gi mye større mer arbeidsplasser enn det som det bygges av der oppe. Så dette er virkelig god utnyttelse av denne jorda. Og så sa jeg at det var deler av jorda som var flyttet, og det bekrefter jo du også, og den skal da bli flyttet siden. Jord skal ikke gå til spille. Og så var jeg også tydelig med de 50 milliarderne, det er jeg helt enig i. Mye av det er innmaten. Og det er 50%, 25 milliarder. Men 25 milliarder lokalt aner vi hvor mye penger det er, hva ringvirkninger det er for dere som sitter her og jobber, eller kjenner noens jobb. Det kommer til å være enormt mange jærbuer,
som kommer til å jobbe både i anleggsfasen og utenom. Sannsynligvis opp mot 3000 stykk bare i anleggsfasen, men de 500 er ikke i investeringsfasen, bare så jeg gjentager det. Det er i driftsfasen når det er oppe og drifte. Det gjelder ikke alt det som de 25 milliardene å bygge opp dette anlegget. Så uansett hvordan vi snur og vender på, så er det enormt mye. Og jeg har lyst til å utfordre SV. Hvor vil dere at våre fremtidige skal jobbe? Dere er imot olje og gass, som er leiding der. Vi skal ikke ha nye felt, vi skal ikke ha dette. Hvor skal Jærbuen jobbe i fremtiden? Jeg har spurt deg før, jeg har aldri fått et svar. Ja, vi også vil få tett av hålene, vi vil få tett av andre områder. Men hvor skal vi lage store arbeidsplasser i denne regionen? Det venter jeg på. Du skal få, antagelig få svar på det, men jeg vil bare for å avrunde den jordvernbolken. Med SV, for dere har jo utfordret Geir Pollestad, landbruksministeren, på dette. Og tror dere realistisk at departementet kan komme til å gripe inn overfor de planene som vi ser nå? Ja, hvis ikke kommunestyret selv gjør et klokt vedtak og sier nei til denne dispensasjonssøknaden. Vi kommer kanskje mer inn på det med prosessen her etterpå. Jeg tenkte jeg skulle ta det mot ja. Slutt. Ja. Men i alle fall så er jo dette bare det her, denne delen av dette området utgjør mer enn 10% av det totale arealet som det er mulig å bygge ned i hele Norge i løpet av et år. Og det sier seg selv, og det er jo også landbruksministeren fra time sagt tydelig den senere tiden, at det her rimer jo ikke på noen måte med de nasjonale jordvernmålene som er satt. Vi trenger å øke norsk matproduksjon, ikke redusere det arealet vi kan produsere mat på, og i alle fall ikke i det tempoet som det har vært, og som det ligger inne i de planene som nå finnes rundt forbi i norske kommuner. Og det at teamet skal se på seg selv som et sånn helt spesielt unntak, som skal få lov til å ha datalagringssenter på matjord, når det er en så knapp ressurs denne matjorden vi har, det tviler jeg sterkt på at det kommer til å gå gjennom på nasjonalt hold, hvis det trengs å kjøre saken så langt. Har du et kjapt svar på hvem vi skal leve av i fremtiden? Ja, jeg tror ikke ordførende har lyttet etter når jeg snakket, hvis han sier at han har spurt før og ikke fått noe svar. Det er klart, vi trenger varierte arbeidsplasser i fremtiden, og sånn som SV vil, så vil jo vi ha en gradvis overgang ifra en veldig olje- og gassavhengig økonomi og et arbeidsmarked som vi har særlig i denne regionen, og over på andre næringer. Og det med, som er første bud da, det er jo at vi ikke skal kvitte oss med de næringene vi allerede har, den industrien vi allerede har. Og en del av den industrien, det er næringsmiddelindustri, det er Kvernland Plogfabrikk, det er TKS Agri, de er jo bygd på skuldrene av landbruksproduksjonen, av landbruket. Og de må vi i alle fall ta vare på og sørge for å ha gode vilkår. Det må jo være bud nummer en for oss på Jæren, at vi har en industri knyttet til de knyttet til landbruket. Og det å kjøre på med både en strømpolitikk, sløsing med strøm, og en strømprispolitikk som gjør at de må flytte, for det er jo det som skjer nå. Slakteri, Fatland for eksempel, flytte til Trøndelag på grunn av høye strømpriser. Det har vi også med dette å gjøre. Vi må sørge for at vi beholder deg, og at de har gode vilkår her. Så det er en del av svaret på det spørsmålet. Ja, jeg begynte å angre litt for at jeg hadde skrevet løs på den store debatten der, men nå har alle tre bedt om ordet, og da tror jeg at Eide skal få det først, for han var den første som ba om det, og så er det Tom Tvedt. Ok, jeg kan ikke huske at jeg ba om det, men jeg kan godt si noe. Jo da! I gamle dager, du kan godt spare opp det senere. I gamle dager på fjernsynet så hadde du sånn en klokke som målte hvor lange taletid hver fikk. Men et poeng jeg i hvert fall har lyst til å fremheve da, det er jo at hvis du tenker størrelsen av energi som vi tar opp på Nordsjøen, altså 20 000 terawattimer kanskje vi tar opp, og vi skal gjøre denne omstillingen, så er jo da, når du da har 150 terawattimer i produksjon i hele Norge, hvor tre av de
er all vindkraft som er produsert så langt. Så vil jeg si at for å kunne gjøre det grønne skiftet, så er elektrisitet en ekstremt begrenset ressurs. Og da er det, som Ingrid sier, det er veldig viktig at vi bruker den til noe viktig. Og at det ikke blir sånn at vi, som hun også er inne på, at vi fortrenger andre industrier for å bygge noe fint og flott, som ikke vet hva er. Og i kommunestyret i Hamar så var det jo også en hemmelig kunde. Og det var mange i det kommunestyret som angret på å ha stemt for. Det var rett og slett fordi de fant ut at det var faktisk ikke kritisk infrastruktur Green Mountain hadde tenkt å bygge. Så jeg tenker at det er både en lokal, men det er også en nasjonal debatt. Hvordan skal vi forholde oss til disse tech-giganterne? Tom, og så Andreas Wolf. Ja, bare for å gi noen perspektiv. Ja. Altså, sant, hele Bybåndet Sør startet i 2008. I 2008 så tror jeg ikke mange av oss så hva som kom foran. Bare sagt, hvis jeg hadde gått på talerstolen i fylkestinget og sagt at om 20 eller 10 år så skal hele Nordsjøen elektrifiseres med strøm fra land. Jeg tror nesten jeg hadde blitt jagt ut. Og det vi ser nå, det er jo disse endringene. 2008, og de som er hovedmajoriteten i eierskap i Team Energipark er gründere herifra, som ikke har tenkt å flytte, men som har lyst til å utvikle dette. Og igjen, vi snakker om 1200 dekar, og jeg bare minner om siste runde time kommunestyret hadde denne planen til behandling, så var det signering fra alle regionskommunene rundt, sant, om dette å ta ut areal, og at det kommer til å kreve areal for denne regionen for å bygge industri, helt åpenbart. Helt åpenbart. Og da er det jo igjen, denne kraftstasjonen er der, det kommer til å bli industri, og det kommer til å være mye mer enn datalagring. Jeg tror om 20-30 år, hvis vi klarer å se frem i tid, så er det noe med at det går et tog nå, så kan man kalle det for grønt eller ikke grønt. Men at vi er på vei inn i en annen verden enn fossil brensel, det kan vi ikke være i tvil om. Og da er det noe å være på perrongen når det går. Nå kom denne muligheten som ligger som en kunde, hvis man ikke tar denne kunden og sier nei takk, det får jo kommunestyret bestemme, så kommer man en annen plass i Norge. Jeg er helt sikker. Men Tom, du sa jo at dere hadde hatt mange interessenter, så det er vel ikke sikkert at det er en katastrofe hvis denne ikke... Nei, du kan bare holde på hele veien og utsette det, og utsette det, og utsette det. For forutsigbarhet så forsvinner markedet, sant? Når olje kom til Stavanger, så var det jo en svær kamp mellom Kristiansand og Bergen uten sammenligning for øvrigt. Så er det på et eller annet tidspunkt å stadfeste at du er energihovedstaden, denne regionen. Og denne strømmen, den kan du ta ut nesten hvor som helst. Ikke nesten, altså der det er et stikkontakt. Så dette handler om en større strategi som fylket har manifestert. Time kommune har hatt en langsiktig plan på det. Og det er det disse gründerne som har holdt på å bygge opp og ser en mulighet til å skape mange mer arbeidsplasser enn de 500. Så hvis jeg skal bli sitert på noe, og jeg tipper om 15 år, så er det 10.000 arbeidsplasser på Kalberg. Ja. Den skal ikke jeg stå og garantere noe for i hvert fall. Nei. Men kan vi være med å skape arbeidsplasser, det er bra. Dere snakker om kunder og sånn og sånn. Dere hadde vært imot uansett. Uansett hvem som hadde etablert seg, så hadde dere vært imot. Først var det at det ikke var arbeidsplasser, nå kommer det konkrete arbeidsplasser, og så er det andre argument for å være imot. Jeg mener at her har vi en mulighet, den ønsker jeg å ta. Ingrid har enda ikke svart med hvor vi skaper nye arbeidsplasser. Du snakker om landbruket. Nå har jeg styrt time i kommunen i vår småfør i 3 år. Faktum er at i denne inneværende eller siste periode så har dyrket jord i Time kommune økt med over 250 dekar i Time kommune. Så fulldyrket jord går oppover, for man har produktive bønder som dyrker opp mer jord. Og så sitter man og sier at dette er Time kommune, skal godta seg med datacenter og så videre. Nei, dette er regionen. Jeg har sagt det hele veien, dette er regionen vi bygger dette for. Vi har en regionalplan. Senterpartiet stemte for den regionalplanen i juni i fylkeskommunen, i lag med de aller, aller fleste partier, for at Kalberg er et satsingsområde for kraftkrevende industri. Så vi har en overordnet plan. Den ferskeste regionalplanen i Rogaland fylke peker på dette området. Og så er det mange som sier, men
har vi ikke visst det. Jeg har i hvert fall stått i 3 år så lenge jeg var ordfører og sagt at her ønsker jeg å skape arbeidsplasser. Jeg har vært tydelig, og jeg er tydelig i dag også. Men jeg har forventet at vi har enda mer konkret enn det som vi vet nå, for vi må ha mer konkret når politikerne skal avgjøre dette. Men det jobber vi, for den demokratiske prosessen går sin gang. Han er ute på høring, han skal bearbeides av administrasjonen, og så skal vi politikere få han opp og ta en avgjørelse av det. Da bruker vi noen minutter før salen får ordet til å snakke om prosessen videre. Og Jærbladet hadde et oppslag, enten i dag eller i går tror jeg det var, om dispensasjon for rekkefølgekrav som ligger i denne søknaden. Blant annet for kravet om at omkjøringsveien må være etablert før byggeløyve blir gitt. Hva betyr det? Hva skal jeg få lov til å svare? Det var det jeg også startet med i begynnelsen. Det er faktisk gitt dispensasjoner for disse rekkefølgekravene tidligere på en anleggsvei, på utvidelsen av TS sitt område, som var også omfattet disse rekkefølgekraver som er gitt dispensasjon for. Akkurat likt. Så det er allerede gjort av kommunestyret i teamet. Men hva betyr det for omkjøringsveien? Omkjøringsveien er ekstremt viktig, og det de går inn og sier nå, det er at de skal betale 250 per kvadratmeter, det vil si at de går inn og sponsorer omkjøringsveien med opp mot 62,5 millioner, altså i rekkefølgekrav, til å være med å finansiere en omkjøringsvei. Så det er betydelig for å komme i gang med omkjøringsveien. I tillegg så ligger jo dette på Forsøygeland. Vi får trafikken ned i krysset mot Forsøygeland for at vi ikke skal belaste tungtransport gjennom Orstad og Kverneland. Jeg har stått hele veien og kjempet for at vi skal få en omkjøringsvei, og det blir noe av det viktigste i denne perioden, det er at vi skal få til en omkjøringsvei, og dette kan bli en, kan jeg kalle det for en flying start, for å få gang finansiering på denne. Og hele området hadde vært klart, men noen grunneiere har sagt nei til arkeologiske utgravinger, men det har nå kommunestyret sagt at de vil gå for, og nå ligger det så statsforvalteren. Men alle arkeologiske utgravinger, alle de konsekvensutredningene som skal gjort, er ferdig på dette området som vi snakker om nå. Det var godkjent i 2014 og ligger klar for bruk. Så det er det som er realiteten. Og folk må gå ut og lese høringsbrevet, og så er det mye som er svart ut, og vi kommer til å få nye innspill som administrasjonen først må behandle, og så må politikerne få lov å si sitt. Heidel. Omkjøringsveien er jo et veldig viktig valgløfte for ordføreren, og det har også vært en veldig sterk gullrot i denne prosessen, som har gjort at mange har på en måte dempet seg. Og 62 millioner hører jeg nå, og da er det jo ganske viktig å vite hvor mye veien koster, før en tar stilling til om det faktisk er mye. Ut fra rapport som jeg har lest, så vil bare den jordflyttingen vil jo koste kanskje 150 millioner. Men 62 millioner, så heter det da, nå har de sagt at veien vil koste 400 millioner, og det er jo i 2011-prisen. Skal vi bare la Olsen svare kort på hva som er det aktuelle prisoverslaget? Det er ikke, for han er ikke ferdig regulert, og da får vi prisoverslag, og det er viktig. Men det var en analyse om man skulle legge den i 80 eller 60. Det er en stor, stor forskjell i kostnad. Og den analysen viser at du får ikke en større effekt i forhold til nedbremsing gjennom Kverneland. Så du kan gå for 60 kilometer, da får du en mye billigere vei. Og så kan kommunen ta over i Kverneland, for det er en fylkesvei, ta over den veien etterpå og sette tungtransportforbud og innsnevrende tiltak, så alle vil bruke omkjøringsveien. Men er 400 millioner fremdeles i den området? Jeg skal ikke sitte og spå, hvis han er reknet på hva det koster for jordflytting og andre ting, det er ikke jeg, og det tror jeg skal overlade til ekspertene. Nei, jeg fortsette, ja? Jeg føler at vi er inne på noe når noen av oss blir utsatt for trusler når vi kommer med god poeng. Og det er at vi fikk jo kjørt disse her strekningene gjennom kalkulatoren til Vegvesenet, og fikk jo regnet ut at denne veien kan koste opp mot 1,2 milliarder, om ikke mer. Det er ganske mye mer enn 400 millioner. Og hvis du da tilbyr 62 millioner, så det er en ganske bitteliten del av den kjørestrekningen. Ingrid, og så Tom. Jeg vil tilbake til det jeg oppfattet var utgangspunktet for denne runden, nemlig hva skjer egentlig nå? Hva slags prosess er vi inne i? For det ble jo da med en stemmes overvekt i forrige periode, i kommunestyreperiode, for to år siden og litt, så ble det vedtatt en overordnet arealplan som åpner for at en kan bygge ned ganske store areal,
Og i den planen så ligger det en rekke krav, blant annet disse såkalte rekkefølgekrav, altså at ting må skje i en viss rekkefølge, og at det stilles krav til eventuelle utbyggere om ting som skal være på plass i forkant eller i forbindelse med en sånn nedbygging. Og det er jo dette arbeidet som nå er på gang i den såkalte områdeplanen, som er en mer detaljerte plan. Dette var det meningen at kommunestyret skulle behandle til neste år, til våren. Og det som skjer nå, det er en dispensasjonssøknad som en får kastet på seg, og som kortslutter hele den demokratiske prosessen. Der søker altså denne hemmelige kunden via Green Mountain om unntak og fravik fra den planen som bare er 2 år gammel. Og da kan vi jo plutselig sitte med et helt annet resultat enn det veldig mange forutsatte. Og vi skal huske at det var bare en stemmes overvekt i kommunestyret som hele tatt åpnet for dette. Og for flere av de som stemte for den gangen, så var nettopp disse rekkefølgekravene, at den skulle være sikker på at det hadde finansiering til veien og så videre. Dette var viktige krav som var forutsetninger for at den hele tatt gikk med på det. Og det ordføreren har nå latet som om, så at det er helt vanlig å gi dispensasjon, og det har allerede blitt dispensasjon til en mye mindre tiltak i dette området, at det liksom er vanlig. Hvis dette er vanlig i Time kommune, da er dette en skakkjørt kommune som ikke klarer å ha skikkelige demokratiske prosesser og som ikke tar innbyggerne på alvor. Tror du Wolfsen må få en replikk på den før Oslo kommer Tom Tvedt? Veldig spesielt nå det som kommer. Gå inn i alle kommuner på teknisk utvalg og se hvor mange dispensasjonssaker som er der. I alle kommuner, gå inn og se. Og nå skal SV inn i lokal utvikling, og jeg forventer at SV stemmer nei til alle dispensasjoner. Om det gjelder på Særikstad eller gjelder andre. Dispensasjonssøknader er en del av demokratiet. Det er demokratiet, da skal det ut på høring, og det skal vedtas politisk etter drøftinger og innspill. Så det følger helt normale demokratiske prosesser, og det er normalt i alle kommuner i Kommune-Norge. Og så må jeg bare si til Ingrid en ting. En stemme søvevekt. Hvis de sier hadde vunnet med en stemme, Ingrid, hadde det ikke gjeldt da? Tell ikke en stemme. Er det flertallet som gjelder? Hvis du hadde vunnet med en stemme, skulle jeg bare sagt, nei, dere vant med en stemme. Det teller egentlig ikke. Det er jo flertallet som bestemmer, uansett. Hvis jeg blir valgt som ordfører med en stemme, så er jeg valgt. Ja. Jeg trenger ikke lære. Det er jo reelt. Det er jo sånn demokratiet er bygd opp. Det er jo viktig for at vi skal kunne ha en diskusjon her, så er det jo viktig at vi lytter og ikke forvrenger det andre sier. En stemmes overvekt. Poenget mitt da var at for at det ble et knapt flertall, så var det altså en god del krav i den planen som var helt avgjørende for at det ble et sånt flertall med en stemmes overvekt. Så var det et flertall, helt riktig. Men det er ikke dermed sagt at alt som skjer der etter, at det hadde vært flertall for det. For ved å kuppe denne prosessen, ved å omgå de vilkår og de krav som ligger i den gjeldende planen, så skaper den jo en helt annen situasjon. Og da, den prosessen må man faktisk ta på alvor. Det var ikke det jeg tenkte meg til. Det var jo en annen ting som ble sagt her. Ja, men, jo, dette med dispensasjon, jeg må få sagt det. Hallo, igjen, må lytte. Og ikke bare forvrenge det jeg sier. Det er forskjell på dispensasjoner. Nå er det i utgangspunktet ikke en veldig lur ting å gjøre, å vedta en plan og så gi en dispensasjon rett etterpå. Da får en heller ta seg tid til å lage en skikkelig plan da. Men det er forskjell på små og store dispensasjoner. Dette er et kjempestort avvik fra den opprinnelige planen som er vedtatt. Og det er hele poenget. Skal ta demokratiet på alvor, det flertallet som faktisk vedtok den planen for 2 år siden, ja, så kan en ikke neste omgang bare si, og så kaste med den over skuldra. Nå har Tom Tvedt vært så tålmodig at nå må du få... Hvis du husker ikke det var du tok ordet for ja, nå har vi... Ja, altså, dette er jo den politiske diskusjonen. Det vi forholder oss til, det er at det er sagt at på dette området så ønsker man å få det til. Lysenergi har nå lagt en rapport, man sier man bruker mye strøm. Ja, det kommer til å bli brukt mye strøm i den transformatorstasjonen. Helt åpenbart.
Men der har man jo pekt på å bruke den varmen, altså gjenbruke varme, enten det er etter som bås. Man brenner jo bås på Nord-Jæren og sender dette via varme. Dette kan skape mer utvikling på næring. Jeg registrerer at det er et nytt datasenter på, i Klepp, som de nå har signalisert at de gjerne skal bygge. Dette kommer til å skape store muligheter for å gjøre dette. Og så bare sånn, vi jobber jo med områdeplan på vegne av dere, og vi prøver å jobbe alt vi kan for å få områdeplanen opp, og vi skulle ønske at vi hadde den klar nå. Men så skjer det jo noe i prosessene, at folk sier stopp, og vi må vente, og vi må sende hjem arkeologene, for nå fryser det. Altså, så vi skulle også ønske at vi var ferdige, for da kunne man forholde seg til det. Men sånn er det ikke. Ok, da... Det er mange som ber om ordet, men nå har vi kommet så langt at vi må faktisk gi folk på salen ordet. Jeg ser mest ingenting i motlys her, men ja. Skal vi se. Magnus, du har kontroll på mikrofonen. Dere reiser dere og sier hvem dere er, og så tar vi en 3-4 stykk nå, og så en runde i panelet på grunnlag av det som blir spurt om. Ja, hei. Mitt navn er Botil Nordsletten. Jeg er Brynebu. Jeg har to spørsmål til Høyre-ordfører Voldsund. Du sier at motstanderne mot datasenter er mot uansett. Deg om det, men er du for uansett? Eventuelt hva i en høring vil gjøre at du blir mindre entusiastiske for? Det vil jeg gjerne ha svar på, og så er det snakk her en del om respekt for demokratiske prosesser. Jeg hørte deg si to ganger innledningsvis at du som ordfører forventer at kommuneadministrasjonen lager planer til dere politikere, sånn som de gjorde i Hamar, med diverse kravspesifikasjoner. To ganger så brukte du ordet forventa. Jeg så kommunedirektøren baki her i stad, og jeg lurer på om han skal ta det som en ordre. Takk. Ja, flere? Kan svare da? Ja, da kan du svare, for vi kan ikke kaste bort tid på å vente hvis det er ikke noe som melder seg. Vær så god. Takk for det. Om jeg får uansett... Nei, jeg skal ikke være for uansett, men det jeg er opptatt av arbeidsplasser, og nå kommer det konkret 500 direkte arbeidsplasser på plassen i tillegg til investeringer. På et område som var godkjent i 2014 avsatt industri. Og da tenker jeg, når jeg får den opplysningen, så tenker jeg, dette er jo det jeg har snakket om i 3 år, at jeg ønsker å skape arbeidsplasser for denne regionen. Og når det kommer, veldig positivt, men vi må jo ta innspill, så kommer vi nå i høringsrunden. Kanskje det er noe vi må legge til for at jeg skal være for. Og det er jo politikerne i en demokratisk prosess å avgjøre. Så politikerne vil jo se dette, få dette, og det er et åpent demokratisk prosess som nå skal gå. Men i utgangspunktet så er noe av dette jeg heier på, vært tydelige på, håper jeg vært tydelige hele veien. Demokratiske prosesser er vi jo inne på. Det jeg sa er at det var en kontrakt i Hamar, og om jeg forventer det, min forventning, at kommunedirektøren står helt fritt, så det skal de få lov å gjøre akkurat så de vil, jeg skal ikke blande meg opp i det, men en kontrakt som Hamar har, jeg vet at for politikerne i kommunestyret, så er det jo vesentlig om vi ser faktisk disse arbeidsplassene. Det som Green Mountain har sagt de skal komme med, det bør jo da ligge med en saksbehandling. Og det tenker jeg er jo helt naturlig når det er det de har gått ut med. Så bør det være så konkret som den kontrakten de har med. Og så er det, hvis ikke, så må vi etterspørre, for vi har det privilegiet som er kommunestyret, ikke som ordfører, privilegiet at vi kan etterspørre. Men jeg forventer jo når Green Mountain sa på pressekonferansen at de skulle komme med en kontrakt tilsvarende den i Hamar, så vil det fylle denne saken her også. Så det forventer jeg at det Green Mountain leverer på. Kort kommentarer fra Eide og Ingrid Fisk. Ja, siden ordet høringsrunder ble gitt og som en del av demokratiet, så har vi jo lært litt om, altså vi har jo sparret ganske mye med kommunen i denne prosessen og sendt mange høringsuttaler, så jeg har brukt ganske mye tid på det, men vi har også brukt masse penger. Vi hadde en ganske stor dugnad her for noen år siden, hvor vi spottet inn 300 000 for å lage en rapport som skulle bidra til beslutningsgrunnlaget til politikerne. Og det ser vi jo blant en av flere ting som ikke har blitt vedlagt i kommunens faktagrunnlag.
i planene. Det som ligger der i stedet for, det er en hjemmesnekker rapport fra Green Mountain og Lyse som sier at det skal komme 60 000 arbeidsplasser innen de neste 10 årene. Ingrid? Ja, det er et spørsmål til ordføreren, sier han forventer at det skal foreligge en kontrakt med utbygger og med, kanskje med dette hemmelige selskapet om antall arbeidsplasser og så videre. Er det et krav du stiller før kommunestyret skal ta stilling til dispensasjonssøknaden? Bare si det første. Nå begynner du å snakke om en annen sak. Nå er vi jo denne saken her om dispensasjonssøknad. Det ligger vel ingen. Jeg har ikke sett noe vedlegg på noe selv. Vi politikere har ikke fått saken enda. Det som jeg sier, det er at Green Mountain sa at de ville komme med tilsvarende kontrakt til kommunen om en kompensasjon for arbeidsplasser. Den kontrakten har jeg fått sitt, for NRK Rogaland har han, og den var veldig detaljerte, og det håper jeg virkelig at vi kan få på bordet. Så når politikerne i teamet kommunestyret skal ta en avstemming, så ser de hva det gjelder. For det er veldig, veldig konkret. Så det er ikke et luftslott, men det er konkrete arbeidsplasser som Kari, Ola eller andre skal gå på arbeid på. Da var det neste spørsmål her fremme. Hei, jeg heter Ivar Terje Solberg. Jeg har et par spørsmål rundt dette med arbeidsplasser. Hva er det som er spesielt med dette datasenteret som gjør at de skal trenge ca. 10 ganger så mye folk der som på dette datasenteret de er på Rennesøy? For hvis det er noe som er viktig med sånne datasentre, det er automatisering og stordriftsfordeler. Så selv om dette datasenteret er 20 ganger så stort som det er på Rennesøy, så er det ikke grunn til å tro at du skulle trenge så veldig mye mer folk. Så hva skal de 450 andre da gjøre? Og hvem er det som garanterer dette? Det er ikke det lokale Green Mountain, som jo kan bli slått konkurs med et pennestrøk. Den israelske eieren er sannsynligvis ikke interessert i å bruke haugavis av penger til å subsidiere rogalendinger for at de skal ha en jobb. Så de må se nøye på dette. Og for bærekraft er jo også viktig i en del sammenhenger. Men det er ikke bærekraftig å ha et datasenter med 10 ganger så mye ansatte som du trenger. Ja. Nei, for det første så tenker jeg at vi som politikere skal forholde oss når vi får en helt reell tal med en skriftlig kontrakt, så forholder vi oss det. Når datasenteret er bare første byggetrinn, er 10 ganger større enn det Brennesøy. Sig Halvorsen, som er et lokal firma, har fakturert over 200 millioner til, for arbeid gjort på Brennesøy. Det er reelle arbeids... Du må... jeg skulle anbefale at på Hamar så er de på å rigge opp. Og der håper jeg at mediene reiser til Hamar og ser hva det går i. For det er veldig nytt for oss. Selv våre skeptiske må lese meg opp. Men når vi får helt konkrete kontrakter, skal vi sitte og le. Men det er jo det vi må forholde oss til når vi får det på bordet. Og jeg anbefaler, hvis det er medier reist bort til Hamar, se hva de holder på med, og hva størrelse dette er, og hva ringvirkninger det gir. Så er det reelle arbeidsplasser. Ja, neste. Kort oppfølging hvis du har. Ja. Når en sammenlikner med Hamar, så vidt jeg har sett på Proff, så er det 20 ansatte i Green Mountain innlandet. Så er rørleggerne som jobber nå, vi skal se. Eller hvem er det? Det er de 20 som springer æren for de som sitter på Rennesøy og styrer dette. Ja. Hamar er jo ikke i drift. Det selskapet, det holder de på å bygge nå. Og Green Mountain, de bygger ingen selskap selv. De leier folk, og de har allerede en avtale, hvis det kommer her, som vi i hvert fall informert om, som skal, jeg husker ikke navnet, men det er lokalt, ganske lokalt, i hvert fall regionen. Så de bygger jo ikke anlegg selv. Men dette er i drift. Og da er det ikke bare Green Mountain ansatte, det kan være folk som er inne. Men eksterne revisorer som er inne og sjekker årligt på antall arbeidsplasser. Det er det som står. Og det er i hvert fall det som står på Hamar, så ikke det kommer noe her, men jeg håper det kommer her også. Men det er arbeidsplasser. Volsen, sa du noe tal på Hamar? Hvor mange arbeidsplasser?
Der er det, i forhold til størrelse, så er de garantert for 350 når det er utbygd. 350, ja. Samme vilkår, så du sier at... Jeg håper jo, det som de sa i presentasjonen, og som vi må jobbe ut ifra, det er at de vil ha en avtale liknende den Bahama i time, men arbeidsplass, dette er større, derfor er det større enn 350, det er 500 arbeidsplasser. Og det mener de er konservativt tal, når du kan gå ut og garantere for det. Tom? Ja, bare gi et større bilde igjen. Dette er jo et datasenter. Der er fortsatt ca. 1000 dekar igjen som kan skape nye muligheter. Der kommer varme ut på Rennesøy, går varmen i sjøen, og her ligger det også et mulighet for et gartnerfylke. Her ligger det også videre produksjon som kan på en måte multipliseres dette. Men jeg tror altså det der å gi, jeg tror aldri jeg har hørt noen som har garantert på arbeidsplasser noensinne på det. Men jeg står fortsatt ved at denne regionen, der går et eller annet tog her nå, og man har mulighet til å være til stede for å utvikle dette i fremtiden. Og vi kommer til å gjøre alt vi kan for å gjøre områdeplanen klar, og vi kommer til å gjøre alt vi kan for å støtte opp under all næring som har lyst å jobbe under de reguleringsvilkårene som ligger på Kalberg. Heide. Siden Tom gjentar dette med resten to ganger, så har jeg bare lyst til å kommentere det litt. Og jeg er åpen for at det kan skape arbeidsplasser, men jeg har veldig lyst til å se det skje, eller se at dette faktisk er substansielt. Fordi at Aspen Wierk leverte en rapport til Rogaland fylkeskommune i denne prosessen, hvor de ble spurt om er det sånn at datasenter faktisk utnytter restvarmen, og de aller sjeldneste tilfellene skjer det. Ja vel, vi må stoppe debatten. Det er en som har bedt om ord der bak. Takk, takk. Ja. Atle Kjøle Skvernland heter jeg. Jeg har et spørsmål til ordføreren, eller kanskje Tom Tvedt. Hvor lang er levetiden på et sånt datasenter? Da kan jeg prøve å svare som lekmann. Og da vet vi jo at min PC hjemme byttes ut kontinuerlig. Og det vil overraske meg veldig om ikke dette også vil være en sirkulasjon på serverer som byttes ut. Men jeg kan ikke svare deg på det. Men sannsynligheten er stor for at teknologien går fortere og fortere og fortere. Og dermed så trenger du nytt utstyr for å håndtere det som alle også har krav på, nemlig tidsfaktoren, vil jeg tro. Ja, så svaret er, jeg vet ikke. Svaret er at sannsynligheten for at det blir utskiftninger som det er i Nordsjøen og som det er i alle produksjoner er stor. Men hvor ofte dette byttes ut, det kan jeg ingenting om. Men spørsmålet er vel om det vil skje utskiftninger på Kalberg, eller om en kan risikere at det skjer andre plasser, at det er mer rasjonelt for selskapet? Ja, det, altså sannsynligheten for at et selskap har tenkt å investere 50 milliarder, så regner jeg med at man er der fordi at man har tenkt å være der over lengre tid. Det vil være jo dårlig business å investere 50 milliarder og flytte. Kan jeg få et spørsmål? Ja, til, ja. Og det er et spørsmål til ordføreren. Dette her prosjektet har jo enorme konsekvenser, og det bruker vanvittig med strøm, tar mye land. Er oppgaven litt stor for Time kommune? Ja, det kan av og til kjennes på at han er det, det skal være enig i. Men det er jo derfor jeg sier det er veldig betryggende å ha en regionalplan, så Rogaland fylkeskommune, som for et par måneder siden har pekt på dette området og sagt, her er det vi ønsker å satse på kraftkrevende industri. I tillegg så har vi en plan fra regjeringen som peker også på at de ønsker å etablere med grønn industri. Så vi svarer egentlig bare på både den nasjonale og regionale strategien. Så det er det vi svarer på. Det synes jeg er betryggende. Ja, for jeg må være helt ærlig. Det kjennes jo på at det er en enorme beslutning. Det er det. Og det er respekt for alle politikere som ønsker å være lokalpolitikere som ønsker å ta disse beslutningene. Og det er ikke alltid like lett. Men nå er det en høringsrunde. Kommer høringsinnspill. Og jeg håper også både for eller imot og bedrift, alle de som føler at dette er viktig eller viktig at det ikke blir,
kom med høringsinnspill, og så får vi ta den demokratiske prosessen, og så er det politikerne som bestemmer om det blir en stemme den veien, eller en stemme den veien, eller mer større flertall, eller mindretall. Så er det sånn demokratiet fungerer, og i en verden som vi lever i, så er jeg veldig glad at vi lever i et demokrati når jeg ser på ja, det som skjer i verden. Kort ifra Tom. Ja, altså, man venter jo nå bare på litt av spørsmål om datalagring og sentrale myndigheter. Man venter jo på en ny strategi for den sittende regjering, så den er jo på vei. Og så er det jo et bilde fortsatt, at, og det blir jo spennende både med strømutvalget. Nå er det vel 3 utvalg som har levert, og alle mener jo at det mer strøm du bruker til dyrere blir det, altså sånn cirka der omkring. Så det tror jeg det kommer mye mer, men denne hubben her, med den transformatorstasjonen som er, med fiberkabel inn til Rogaland, gjør det til en unik mulighet i Norge, i Norden, og muligens i Europa. Mm. Kort ifra deg også, Ingrid. Ja, det er jo helt riktig at dette er en veldig stor avgjør for Time kommune, og med ringvirkninger langt ut før kommunen. Og det står jo ingen plass i hverken noen nasjonale eller regionale strategier at vi skal bruke matjorda vår til å bygge datasenter på. I alle fall er det ingen nasjonale strategier som legger opp til det, snarere tvert imot. Ja. Og det å faktisk da bruke opp strømmen på arbeidsplasser som tar mange ganger så mye strømforbruk per arbeidsplass som det vi kunne fått igjen ved å investere den strømmen i annen type virksomhet. Det er også en beslutning som kommer til å gå ut over mye mer enn Time kommune. Nå har folk fått farten opp her. Da var det i hvert fall 3 og ikke 4 som har bedt om ord. Da tar vi deg i en bolk. Først her fremme. Ja, Arvid Aure. Veldig rask. Utenlandsk eierskap er jo en flyktig ting. Dere snakker om det ikke er en asiatisk aktør. Hvor sikrer vi oss i fremtiden der? Og Green Mountain er jo også et selskap som kan være i spill. Nå har vi jo eksempel på Kvernan er jo solgt til japanere. Coastal ble solgt til kinesere. Og plutselig ble det problem. Hva tenker dere rundt det? Ja, da var det deg. Der. Ja, jeg er Reiner og bor på Bryne. 8. april 2019 da ble min verden ødelagt. Da skulle jeg gå en tur fra Okna til Brysand over heiene. Og jeg var ikke klar over at det halve fjellet var vekk på grunn av at det skulle settes opp vindturbiner. Denne vanvittige ødeleggelsen, altså kall i alle fall ikke grønn energi. Og jeg frykter at det går enda mer natur til spille hvis dere finner ut nå får vi så mye utbygging på Kalberg og enda mer kraft må produseres. Jeg vil ikke ha denne kunstige intelligens. Jeg vil ha den naturlige intelligens. Jeg har bare ett liv. Jeg vil på starten på den turen da så jeg fiskene, da så hørte jeg fuglene og det ene med det andre. Og så kom jeg litt videre. Og da har det besprengt i lufta det livet som har vært i millioner av år og som bærer oss. For min del kan dere stikke av med den kunstige intelligens helt bak på baksiden av månen at vi ikke får se den. Jeg vil ikke ha den. Ja, da har jeg Øyvind Nordsletten. Det er mulig. Du er så høgmeldt at du ikke trenger mikrofon, men det er kanskje best å være på den sikre siden. Jeg heter Øyvind Nordsletten, og jeg et spørsmål. Det er sikkert veldig mange gode sider, og en del mindre gode sider med tanken om datasenter på Kalberg. Men det er en ting som jeg lurer på. Jeg er nå snart 80 år. Jeg inngir mange avtaler gjennom mitt liv, på egne vegne og på andres vegne. Men jeg er aldri inngir noen avtaler med noen jeg ikke vet hvem er. Og det har vært veldig gilt å høre hva er som gjør at det er mulig å få vite hvem denne store aktøren er. Det må være et helt avgjørende spørsmål. Takk. Ja, var det en her fremme? Ja, vær så god. Da får du mikrofon. Da blir det siste spørsmål før svarrunden. God dag, Olav Hetland. Jeg er litt nysgjerrig på om skattemessige ting er vurdert her. Altså, jeg tenker på hvis du har en lokal eier av jorda, og du har en internasjonal leier,
og de overfører og den ene kjøper den andre, de overfører leien ut av landet til uten gevinst. Hvordan ser det skattemessig ut her? Er det noen lock-up-klausler eller andre ting som gjør at den på en måte får en nytte igjen av dette, eller litt sånn heimfallstankegang? Eller er vi der at et internasjonalt fond kjøper det opp, og gevinsten oppstår på Guernsey eller en annen sted? Er det sånne ting som er vurdert i dette, eller har han kun forholdt seg til det planmessige? Takk. Ja, vesentlige spørsmål. Hvem begynner? Jeg kan prøve. Ja. Når det gjelder eier, om det er utenlandsk eller ikke, så er det veldig vanskelig å styre i et åpent marked som Norge er. Vi har et oljefond som investerer i hele verden, som er jo den største sikre aktøren, en av i hvert fall det største i verden, med å kjøpe oss opp i andre utenlandske selskap. Og så lenge vi har det åpne, liberale samfunnet som vi har, så kan vi ikke styre det. Og det er akkurat Kverneland Fabrikk, det er utenlandske eiere, men arbeidsplassen er lokalt. Når det gjelder skatt, så er jeg i hvert fall mest opptatt av lokalskatten, så Time kommune, det er hvor du bor du skatter til, og ikke selskapsskatten, den går nasjonalt. Så kan ikke jeg svare mer enn det, men eiendomsskatt kan man jo styre, det har vi ikke Time kommune, uten om kraftlinje. Når det gjelder kontrakt, kontrakten er mellom Green Mountain, som da er en aktør som vi forholder oss til. Så det er i hvert fall det som er på Hamar. Nå skal ikke jeg snakke på vegne av teamet, for de har ikke sitt, men Hamar har en kontrakt med Green Mountain. Så er det den reelle parten som er kontrakt med. Når det gjelder kunstig intelligens, vi kan ville mye og ikke ville mye, men verden er der den er, og verden kommer til å gå i en retning, om vi liker det eller ei, til å bruke mer kunstig intelligens og mer datacenter. Irland har mye datacenter, det går på kull. Det gjør det i hvert fall ikke her, hvis du tenker den globale CO2-utslippet. Jeg leste i helga med at ett spørsmål i AI det ga 0,1 liter vann per spørsmål. For det var i USA på grunn av de måtte ha vann og kjøling, for det er så veldig varmt der datasenterne lå i USA. Det var, tror jeg det var, måtte bikke, tror det var 6 eller 28 grader. Heldigvis, og det er jo litt av grunnen av. Vi er vel en snitttemperatur sikkert på 13 grader, vi er jo mest en host hele året. Det er jo veldig gunstig for et datasenter. Så vi ligger gunstig til, både vi ikke har jordskjelv, vi har klima, og vi har energien, og alt ligger til rette. Jorda må flyttes, det er jeg opptatt av. Vi måtte flyttes en gang før, vi må flyttes igjen. Men det vi kan oppnå, det vi står igjen med her, skal vi si ja til å skape regionens største, eller Norges største fastlandsinvestering og 500 arbeidsplasser i denne regionen, eller vil vi at vi skal andre deler i Norge eller verden ta disse arbeidsplassene. Det er det vi står igjen for. Vi kommer ikke til å stoppe kunstig intelligens og datacenter, uansett hvor mye vi vil. Det skal ikke bruke det toget, men det flyet her i hvert fall kjører. Ja, men vi har snakket mye om tog nå. Eide, du bare more. Ja. Det som gjorde meg bekymret i starten av den prosessen, og som gjorde at jeg engasjerte meg, det var at det var så sykt mange som tenkte de skulle være andre Rettedal. Og jeg føler at sammenligningen kom ganske skjevt ut, fordi at i den tiden så gjorde han jo ganske kloke valg i forhold til det å stille krav og sørge for at utlandske investeringer ga verdiskapning eller ga skatteinntekter til Norge. Og jeg tror at nasjonalt så tror jeg at vi har en vei å gå til å forstå oss på hvordan er det disse aktørene skaper verdier. Fordi det er topp 5 tech-selskaper i verden, de har høyere omsetning enn BNP til Saudi-Arabia. Og de verdiene, de har ikke de skapt gjennom å drive dugnad og skape lokale arbeidsplasser. Det er jo denne utviklingen som du er inne på, da, det er hva betyr det å produsere noe digitalt. Og for å ta Facebook som eksempel, da, 96% av omsetningen til Facebook, det er reklame. Og den reklamen, for at de skal ha et konkurransefortrinn, så er de nødt til å innhente sykt mye informasjon om oss og våre private data. Og det er en ganske interessant sak som pågår der helt i vårt land, som er mellom datatilsynet i Norge. De driver ulovlig innhenting av informasjon om norske borgere. Og
Faktisk, og dette har lokale effekter. Datasenteret i Odense, de måtte utsette byggetrinn fordi at Facebook kom i så stort klammeri med EU-reglementet. Og den innstrammingen som nå skjer i forhold til hvordan de har lov til å omsette data. Så dette er en oppfordring fra meg til det nasjonale politikere at de må tenke klokt når det kommer til hvordan er det vi skal møte disse aktørene. Ingrid? Ja, det kom to, eller det kom fire veldig gode spørsmål, men jeg tenkte jeg skulle svare på to av dem. Det ene gjelder dette med eierskap og utenlandsk eierskap. Har vi noe å frykte, og så videre? Jeg tenker det er forskjell på utenlandske eiere. Det er noen som er langsiktige industrielle eiere som tenker å drive industriproduksjon, for eksempel. Og så er det de som er finansielle eiere. Og er det noe de store teknologiselskapene blant annet er kjent for, så er det ikke nødvendigvis den langsiktige verdiskapingen, men det er rask ressurshenting. Og det er også, over på det siste spørsmålet, om skatt. De er notorisk kjent for å unndra skatt fra nasjonale myndigheter og flytte store verdier ut av de landene der de faktisk har etablert seg. Sånn at når vi nå ikke vet hva for et selskap det er, så kan vi jo ikke gå dette nøye etter sømmene enda. Men at vi har stor grunn til å frykte at dette er selskap som har gjort det til en del integrert del av deres forretningsmodell og unndra seg skatt, slusa pengene over i skatteparadis, det kan vi bare ta for gitt. Ja, Olsen og Tom Tvedt, vil dere være Arne Rettedal? Er det det som er drivkraften? Nei, vi skal ikke være noe Arne Rettedal. Hvis han hadde gjort det, ja, det er en helt annen diskusjon og en helt annen tid, heldigvis. Jeg føler dere går litt over på den nasjonale debatt. Nå snakker vi om en lokal dispensasjon om å skape arbeidsplasser her. Det er vår snakk om ringvirkninger. Ringvirkningene er ikke bare arbeidsplasser, men det vil være å fylle Bryne torg med mer gjester, så vi har mer handlekraft. Det vil dryppe nedover. Dette er å skape 25 milliarder i investering pluss 500 direkte arbeidsplasser. Det er en enorm ringvirkning for denne regionen. Jeg tror ikke vi aner hvor mye ringvirkninger det er, enten om det er hotellet. Vi må mest begynne å bygge ut hotellet. Nå er hotellgjæren bygd ut, men enda mer. For det vil komme noen som vil tilreisende inn her, ekspertise. Det vil være noen som går ut og er det. Det vil påvirke vår region enormt mye, og det kommer til å bli tøffere fremover. Det kommer til å bli bedrifter som går konkurs. Det kommer til å bli folk som blir sagt opp og permitterte. Og når det begynner å skje, så begynner alvoret å treffe. Jeg har sagt det før, jeg sier det igjen, vi bor i en region som er litt feite på at vi har det litt for godt. Vi er ikke svultne nok til å skape morgendagens arbeidsplass. Og det er vi ikke. Og jeg er redd at når vi kommer til 2030 og utover, så er det for sent. Så vi må tenke litt lengre enn akkurat der vi står nå, der vi står liksom på toppen og toppen. Det vil ikke vedvare i evig tid. Vi må tenke nytt for å skape andre arbeidsplasser enn alt som er relatert til olje og gass. Komplett. Det å bli anrettet, det tror jeg liksom ingen tenker. Men det jeg kan si, det er at eierne i Team Energipark er lokale gründere som bor her og jobber her. Kunden i dette tilfellet er Green Mountain. Og jeg skal love dere i fremtiden, dere kommer til å få mange sånne møter hvor dere ikke vet hvem kunden er. For det at dette området kommer til å bli bygd ut mye større enn det man ser. Så er det jo, så kommer det et spørsmål, det var litt sånn, jeg også ønsker de dubbetittene vekk, bare sånn at vi kan snakke og sitte på om denne her, det som skjer. Jeg vil ha den gamle telefonen tilbake igjen. Men det var noen spørsmål om skatteforhold, skattemessige. Og det vil jo jeg liksom se litt tilbake til Fiske og Stortinget. Det vil jo overraske meg stort om ikke Stortinget går inn og sier noe om denne store industrien. Og derfor venter man jo nå på en dataplan. Man venter jo på større strategier for Norge.
Og da er det jo et godt prinsipp, og det var det hjemfallsprinsippet som man innførte for 100 år siden. De var ganske sluke den gang, og det ville overraske meg stort at Stortinget bare slipper dette gjennom. Og i forhold til hvem kunder er og ikke kunder er, altså nasjonale myndigheter har jo systemer på dette her, bare sånn at, så her er det igjen, det er en mulighet, og nå ligger den der, og det er litt sånn, har regionen lyst på den eller ikke, og så må man behandle den deretter. Vi har sagt vi skal ha det på til 8:30, og det nærmer seg, men ett eller to spørsmål til kan vi ta hvis det er noen som har det. Vær så god, Kåre, mikrofonen. Ja. Hei. Navnet mitt er Kjøre Næse. Jeg er ikke sikker på at det er et spørsmål. Det er en liten betraktning. Jeg har blitt en gammel mann, og det som skjer når du blir gammel, du blir klokere, og så blir du litt tristere. Jeg fikk vekst opp med radioøyre. Jeg fikk gå i den klassen i Trondheim, der de la ned radioøyre i pensum. Jeg har fulgt transistoren, og jeg har fulgt de integrerte kretsene. Og det handler om at for hver 18 måneder så har prisen blitt halvert, kapasiteten fordoblet, og så har det vært en ekstrem vekst i denne sektoren. Kontinuerlig vekst. Og når du da er en trist mann, så tenker du, kan denne veksten kollapse? Med en ekstrem globalt nettverk som er basis for disse datasentrene. Hva om det skjer en kollaps i denne urolige verden, og ting blir verre og verre, og plutselig eksisterer ikke disse globale nettverkene lenger? Takk. Ja, det var vel kanskje, som du sa, et innlegg og kanskje stoff til å tenke over på vei ut. For jeg tror ikke vi skal åpne for noen kommentarer til dette. Og jeg ser ingen andre, så det passer egentlig å avslutte med de betraktningene, Kjøre. Jeg er i hvert fall sikker på en ting, at dette blir ikke den siste debatten om dette. Vi går inn i en intense periode frem til jul eller til januar, når denne fristen fra dette hemmelige selskapet, som alle lurer på hvem er, går ut. Men dette har vært en viktig milepæl, og takk til dere som har vært med og debattert, og takk til alle dere som møtte frem og hørte på, og noen av dere var med i debatten også. Vel hjem, og god debatt videre for rundt om på de forskjellige plassene.